Fire hjul, noe sete og 34 hester. Hva mer trenger en? Alle med et snev av bilinteresse har et forhold til denne bilen. Og en blir jo bare glad når en ser, og ikke minst når en kjører en boble. Vi skal ut på tur, og vi skal ha med oss selveste Kjellbjørg Lunde. Kjellbjørg, hun har hatt minst like mange politiske verv, så denne boblebilen har hestekrefter. Vi kjører og henter opp. Kjekk å se deg. Ja, like det. Så har du husket det, du måtte trykke inn den knappen. Ja. Midt på 30-tallet fikk Hitler en idé om å få lage en bil som kunne frakte en familie på 5 i 100 km i timen. Sammen med bildesigner Ferdinand Porsche har diktatoren et sentralt navn i Volkswagen type 1 sin historie. Fra 30-tallet og fram til 2003, da den siste bobla rullet ut fra samlebåndet på en fabrikk i Mexico, har det blitt produsert utrolige 20 millioner eksemplar av den ikoniske bilen. Boblo vår er fra 1964, har 34 hestekrefter og er helt original. Ja. Ingrid Villak fra Høyre og meg, vi var på en internasjonal konferanse, og Katrine var med. Ja. Og så fant vi ut vi skulle dra til denne sokkoløplassen, for der det, visste vi om at det var en tak der, altså, på et av disse flotte hotellene, så der skulle vi ha lunsj. Ja. Og så kapra vi den her, og det var en sånn folkevogn, det her. Ja. Det mangler sete her. Ja. Mangler sete. Og så var det åpen bak til motorkassa, ja. Sant? Og vi klemte oss inn tre stykker der, og han, sjåføren, han så ikke ut som han var helt god. Han hadde ikke tenne. Det hørtes ikke helt bra ut. Nei, han virket litt sånn retardert, for å si det sånn. Ja. Og så forklarte jo Ingrid vi skulle til sokkoløplassen. Ja. Han hadde takt, og han visste hvor det var. Og så begynte han å kjøre, vet du. I en sånn som dette her, uten ja, sete og... Uten sete frem og vi bak, og med en forferdelig bensinos. Ja. Fra det her. Ja, fra motoren, ja. Ja. Og så skjønte vi kanskje at han kjørte lenger enn nødvendig. Ja. Så Ingrid histe seg opp og kjeftet på han og ene med den andre selv. Og så forstod han alvor, og til slutt så kjørte han inn og seilte fint framfor dette hotellet. Og så snudde han seg, når vi hadde betalt dem. Og så snudde han seg da, med et voldsomt lys med bare en tall i munnen, og så sa han: "Once more, madam!" Men du hadde hatt en sånn boble, hadde du ikke? Ja, vi hadde den i... Eller på, vi hadde to. Ja. I alle de årene jeg var politiker og jobbet i 15 år i Bergen etterpå, ja. Så jeg brukte ikke bil. Så jeg kjøpte meg denne Nissan Leafen i 2012. Ja, Nissan Leaf, det er jo den mest selte hele bilen da, faktisk. Ja, den er kjempebra. Ja, de er veldig gode. Jeg har prøvd den, jeg. Driver, er du aktiv politiker enda? Ja, jeg sitter jo i kommunestyret. Ja. Så jeg sitter, men jeg har sagt nei nå. Ja, men okay. Jeg har jo tenkt å være aktiv. Jeg er den type menneske som ikke er likegyldig til det som skjer. Nei, da har jeg forstått. Og så tror jeg fortsatt at det er nytta oss å gjøre noe. Å ja. Så folk sier at vi kan ikke redde verden. Jo, vi kan redde verden litt. Ja, ja, det kan vi ikke. Men det er veldig bra at noe er sånn. Jeg dessverre, jeg er alt for lite engasjert i politikk, for å si det sånn, så jeg vet jo knapt hva... Vi har jo en sång, jeg spiller jo i et band som heter Bastard, og vi har en sång som heter "Jeg forstår ikke en dritt av politikk", og da er jeg vel egentlig... Dessverre er det litt der det ligger. Jeg er jo glad, jeg synes det er kjekt å kjøre bil. Jeg tror du er god å kjøre bil også. Nei, det vet jeg ikke, men jeg... Men det skal vi sjekke nå. Og så liker jeg å kjøre fort, men det er ikke så mange plasser i gang. Kan du rygge fort? Nei, ikke så veldig. Nei, men nå skal vi ha en liten... Jeg tror jeg er dårlig på det. Har en liten utfordring her, kjører du. Det er en nydelig dag for rygging. I Sunnhordland biløypa skal deltakerne kjøre gjennom kjeglene så fort de bare kan, baklengs. Den ultimate testen kommer likevel til slutt. Da skal den store pick-upen lukeparkeres. Tar det veldig rolig i starten her, Kjellbjørg. Oi,
oi, oi, Kjell Bjørg hopper rett og slett over en sving. Her lukter det straffesekund. Ja, Kjell Bjørg er kanskje kjent som slagkraftig og dyktig med sin lange fartstid i politikken, men særlig med tidsbruk på slalomrygging. Nei, det kan hun ikke ha. Nei, jeg vet ikke nok. Ikke le! Ikke le! Møte underholdning for pengene! Møte underholdning for pengene! Det er helt rett, Kjell Bjørg. Dette tar tid. Nei, det var det siste. Fint dag. Det var det siste, da. Jeg husker ikke hva jeg skulle. Jeg parkerer den veien. Ja, altså det var sånn bare. Jeg husker ikke hva jeg skulle stå. Jeg har lov til å kjøre fremom, altså. Ja, her ser vi enda en ny lukeparkeringsvariant. Godt det er kjegler og ikke biler, Kjell Bjørg. Nå sier vi da at det er bra. Ja, hold i gass, hold i gass. Perfekt, ja. Det vil jeg tro. Og etter Kjell Bjørg sin søndagstur er det fortsatt navnebroren Bjørn Arve som er raskest i Sunnhordland Billøypa. Jeg tenker at det med bil, det er jo tegn på velstandsutviklingen. For jeg husker når jeg får rundt som politiker mens jeg er på Stortinget, og de klager på høye bensinpriser, ja. Og alt var forferdelig, ja. Dyrt og var for gale. Så jeg sa at når jeg vokste opp på 50-tallet, ja. Da var det altså to biler i den kretsen jeg vokste opp, to privatbiler. Ja. Men de var ganske generøse, de der så åtte det, så de lånte det ut til sånne ungdommer som har tatt sertifikat. Så når vi skulle på dans til andre daler, ja. Førde og Eikedalen, ja, ja, ja. Opp til Jølster, så fikk de låne det da. De, da. Ja, ja. Så vi fikk sitte på da, ja, ja, ja. Når vi ble vokste, ble konfirmerte. Ja, ja. Ja. Det begynte da i konfirmasjonsalderen. Ja, ja, ja. Ja. Nei, det er jo en ting som jeg synes hører til når du kjører bil, og det er jo god musikk. Ja. Jeg hører ikke så veldig for mye musikk, men... Når du kjører bil? Kjører nei, for du har jo elbil, så du må spare på strømmen. Ja. Vi har en liten sånn konkurranse til deg som ser på. Ja. Og da har jeg bare tok en sång, jeg. Ja. Og så skal meg og deg synge den, og så skal sjårene få gitt den. Synge kan jeg ikke! Jo. Da kan jeg. Nå setter jeg på, og så prøver vi å synge så godt vi kan. Hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, and I've been sleeping like a log. But when I come up to you, I need a thing that you do to make me feel alright. I'm alone, nothing can change to be right. Hard day's night. Jeg har glemt teksten. Ja. Jeg var ikke så god på teksten jeg heller. Nei, men dette var veldig kjekt da, at du ville være med på en liten tur. Ja. Det var jo skikkelig koselig. Ja, men da får du ha takk da, for turen. Jo, like så.